välkommen tillbaka till Hildur Tastur. Idag tastar vi ut Aegis Defenders. Jag vet inte helt vad det går ut på. Men det är väl story of my life, eller inte? Single mode. Ska vi ta easy? Can be changed anytime. Nej, vi tar normal. Greit. Vi är inte en noob, är vi det? The Deathless. A thousand lifetimes ago, a great desolation silenced this planet. A fragile and forgetful humanity awoke. Oh. And upon meeting the machines of ancient history, become in awe of the powerful. Oh my god, the beautiful and the deathless. Okay. Crater forest, exhausted ruins. Oh my god. Det är mycket läsning jag spelar här. Kvar gång. Hoff hoff. Where are you? Where did that girl run off to? Grandpa, I'm over here. How'd you get up there? can't keep up, old man. Just like you taught me. Aww, han likte. Just like your grandpa, is it? Well then, Ruin Hunter, have you uncovered any actual ruins yet? Well, no. But what's the use of combing over all the boring places? I bet we actually find something over here. Ah, wait for me. Bulder, bulder, bulder. Oh, so hungry. There's got to be some old ruins worth something around here somewhere. Okay. Okay, so I can... Okay, I can bruke enten WASD eller musepilen. Attack. Med den? Hva er det der? Yeah! Oh, okay. Hold to charge and release to burst attack. Okay. Down jump. Then other space. Oh shit! Ikke! Bra det var et hjerte her. Used to build character items, okay. Okay, jeg likte ikke helt at skyte var på J, men den også. Bomb! K er bombe. Confirm. Vent. Oh shit. Ok, så jeg kommer meg ikke opp der. Nom nom nom. Oh. Color, ok. Jeg rakk ikke å se hva det... Backstep, L? Ok. Ok, jeg likte det her veldig godt. Jeg er litt, dårlig til liksom... Color mismatch? What? If not color matching, what? Hva det betyr? Jeg forstår ikke. If... 1 damage...
If not color matching. Jeg forstår ikke. Hva som ikke var color matching, liksom? Ok, vi må ned. Oh no, looks like I'm stuck. Grandpa should be able to help me out. Shoot, I hope he makes it. Ok, så... I eller O? Ok, la oss bare ta den først. Oh my god! Ok. We'll be in trouble if we don't find some ruin soon. Where is that girl? Out of turret? Ok. Men, den skyter jo ikke automatisk, da. Ah, ok, greit. Den er på våre side, håper jeg. Oh, ja da, ok, greit. Ok, jeg tok faktisk skade. Can repair buildings med J? Åh! Greit. Men... Hvordan skal jeg liksom... Kan noen forklare meg hva jeg skal gjøre nå? Åja, han kan blokkere, sånn. Åh, så søtt! Dink, dink! For vi er jo ferdige med den her. Ah, ok. Jeg er bare... en noob. Greit. Build item. The build menu freezes time. Ok, cool. Aha! Jeg begynner å forstå ting. Kom igjen! Drap dem for meg! Harmløse dyrene, tenkte jeg å si. Som egentlig ikke gjorde noe gære. Combine two blocks to get together? Fusion? What? Not enough resources, står det. Ok, jeg vet. Hva er det for at det er? Jeg vet ikke helt, faktisk. For å være helt ærlig. Ha det vekk. Ok, det sto noe her. Color bonus, Bart. Bart deals 10 damage against... Aha! Så gule fiender, det er liksom... Det er easy peasy for han. Blå fiender derimot. Ikke så bra. Det ser også ut som at det er en sånn sakte, men sikkert jakte på oss. Hva er det her? Temporary base heart. Ok! Fikk et ekstra hjerte. Hvordan skal vi få til å trykke på den der knappen? Out-turret recipe. Ok. Ok, sånn må man gjøre. Greit. Juhu! Hurra! Ok, jeg... Kan si at jeg likte bedre å spille som ho. Det var litt bardot å liksom holde på med øks. Vanligvis veldig glad i øks.
Och ox faktiskt. Bomba. Johi. Oj. A real fancy ruin. Grandpa's gonna flip when he sees this. Okej, vi måste hämta en grandpa. Okej, väl. Vad är det där för något? Gear piston? Hurra! Kom igen, bästa far. Se! You made it! Look at this! I was right! It's a thing! An old thing! Good job. Excellent work, Lou. Let me take a look. Can we have curry for dinner now? Well, I'll need to inspect it to know how much Amber will actually pay us for this. Looks looks like it's at least 1,000 years old. Oh? Huh? Something wrong? No. Oh, something wrong? Hey. Listen, something's coming. A stampede of monsters. Heading this way. Fast! Oh, jeg kjempesulten. But what about our money? I mean, the relic. What do we do? If those beasts touch the relic, it'll take base damage. We got to defend it at all costs. Cost, faktisk. Costs. Good. Okay. Build phase. You have 60 seconds to prepare for the incoming enemy wave. Okay. Skip the build phase early to touch by touching the base. Okay. Okay, so I hope all. Ok, det ble litt barlott med kontrollen. Jeg er en gammel dame, ok? Spørsmålet er liksom, den karakteren jeg ikke... Ok, jeg fikk ikke lov til det. Den jeg ikke er... Håken begynner å bombe, det er ikke så mye verd. Ok. Så jeg tror de kommer herifra. Enemy phase. Defend the base. If an enemy reaches the base, it will lose a base heart. Idle characters will do things like attack enemies or repair defenses. When left alone, place them wisely. Oh, good. Okay, så han er egentlig best på gule fiender. Men jeg liker ikke å holde på med melee, som det heter. Uh-oh, okay. Oh, good. Den her tingen. Ok. Kan vi bare hoppe over? Ja. Ja. Ok, så denne runden... Åh, det kommer noen derfra også. Ok, det kommer noen derifra. Men vi har to turrets her. Så jeg føler at vi er noenlunde trygg.
Se her, nå kommer det endelig noen blå skapninger. Det er min spesialitet. Ok, så... Egentlig... Hvis vi nå bytter til han... Og prøver liksom... Åh, det er noe når man hopper, så får man ikke til å liksom... Jeg vet ikke helt. Ok. Sånn. Åh gud, de kan ikke komme den veien. Tror jeg ikke. Nei. Ok, vi skipper igjen. Åh gud, vi kan skyte litt sånn til sånn. Åh! Ok, vi trenger egentlig ikke flere hjerter. Ok, victory! Yay! Ok. Jeg synes jeg var flink. Huff, huff. Looks like... That's the last of them. Wow, that was super awesome, Grandpa. That was nothing. Although, I must admit, I never seen one Uno crickets get so aggressive before. A stampede like that, I wonder what could have set them off. Jeg er sulten. Kanskje de var sulten? Maybe they were hungry? Perhaps you're right. Let's head back to Amber's caravan and see what our scrap haul is worth. Woohoo! Time to finally trade in for some real food! Ok, vi må se om vi får noe mat. Yay! Så der er jo Amber, ja. What do you mean you won't take this? This used to be worth a fortune. Fine, suit yourself. Oh, wow. Those ruin hunters out east are moving relics so fast my business can't keep up. I'm sorry to do this to y'all, but I'll be moving out that way as well. No. What? Amber, you're leaving us just yes. Like that? Sorry, sweet cheeks. Competition is the mother of all innovation, like they say. What are we going to do without a scrap master? Starve to death? Become plumbers? Oh wow. What are you talking about, Clue? Ugh. Grandpa, we should go with Amber. We haven't found anything worthwhile in weeks. Clue, we're not leaving Anvin? Just because Amber's leaving. Besides, it's too dangerous out east. I know! Indra territory means Indra soldiers. Grandpa, I'm not a kid anymore. I can take care of myself. You know she's right, Bart. So are you coming with me or not? Maybe you're right. We can't live like this. Maybe it's time to move on. Woohoo! Yes! But we're only going as far as Uniski Forest. Any further than that is suicide, do you understand? Finally, a new area! I am so ready for this! Are you even listening? Oh my gods! Maybe we'll get enough sheep for me to get some new stuff! Oh, wow. Oh, det er froska i treet. Kan vi spise den? Å, Gud, kan du ikke slutte å snakke? Come help out old grandpa.
Do you have to? Come on, it will be fun. Okay, new recipe. Spike trap. Oh, good. Very nice. How does it work? Looks like it requires fusing two bombs together. Oh, wow, just like your auto turret. Wasn't that fun? Nah. Ah, ditt helt er bestefar. Ok, jeg kan ikke skyte frosken. Så det er jo trist. Kan jeg skyte bestefar? Kan jeg skyte alt rundt han da? Jeg vet ikke. Åh, jeg fikk faktisk hjertet av det. I alle dager. Skal jeg liksom... Legg meg og søv? Nei. Kan... Oh! Amber har en katt. Hun har flere katter! Det er en der oppe også. Og så en på disken. Hm. Oh! Vel, det var et stille kart da. Jeg liker jo kart. Som dere vet. Oh! Greit. Så jeg kan ikke skyte noen. Ok, men dette var en liten smakebit på det her. Jeg tror vi bare kan gå lei oss. Says I need to practice writing in my journal. Ok. Så jeg kan save da. Greit. Men dette var litt... Kan jeg ikke... That's enough of that. Greit. Dette var litt interessant. Jeg tenkte litt som det skulle være en sånn der... For så vidt er det jo litt utforskelse. Det er utforskelse, og så når du finner noe, så blir det liksom som en sånn der protect the base opplegg. Med ulike feller og sånne der type ting. Det er ikke så dumt. Vet ikke, hva dere synes om det her? Virker det interessant? Da snakkes vi i neste episode, og tusen takk til Militanten, som er Patreon og Twitch-shop. Hipp hurra! Og snakkes i neste video. Ha det bra!